Det blir viktigere og viktigere å beskytte husene mot vær og vind. Og de senere årenes klimaforverringer stiller stadig strengere krav til fasadeløsninger. Weber Ventigard et nytt fasadesystem med totrinns ventilert tetting og gir en varig og sikker beskyttelse mot vær og vind og en vedlikeholdsvennlig pusset fasade tilpasset moderne klimautfordringer. Fasader bygget opp med totrinns tetting en konstruksjonstype tilpasset norsk klima. I kombinasjon med en pusset overflate får du en optimal fuktsikring av konstruksjonen, i tillegg til en estetisk tiltalende pusset overflate. Du får et trygt og godt resultat, og løsningen både enkel og rask å montere. Platene monteres hurtig og effektivt med spikerpistol. Det få arbeidsprosesser, kun to skikt med puss, og systemet består av få produkter som perfekt tilpasset hverandre. Du får en slank og fleksibel konstruksjon som slagfast, ubrennbar og slagreintett. Den gir mulighet for buede fasader og har teknisk godkjenning fra Sintef Byggforsk. Weber Ventigard passer til både nybygg og rehabilitering, for både tunge og lette vegger. Weber Ventigard passer like godt i tørt innlandsklima som i mer utfordrende forhold langs kysten. Velg Weber Ventigard, så har du en sterk og god fasade som holder seg lenge.